Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ja, hola amigos. Vi er omgitt av lekende, glade barn. Det er jo alltid kjekt å høre. Jeg tenkte jeg skulle lage en liten videoblogg. I går så var vi leverte bilen på service. Så hadde hastet ikke, så vi har ikke fått den igjen enda. Det blir ikke før i morgen. Vi sparer litt penger på det med å stille oss bak oss til køen. Så det er greit. Det som ikke var like greit, det var den turen vi hadde tilbake langs elven. Uff. Veldig trist å se hvordan kamelotene har spredt seg. Og så skal det være fiskekonkurranse. Uff. Det skal vi se nå. Og så etter det så skal vi se noen bilder som Endre tok tidligere i dag. Men nå, bilder av elven fra i går. På veien fra verkstedet tilbake til huset vårt. Hvert år arrangeres en stor internasjonal fiskekonkurranse i elven Guadiana. Og nå har arrangørene panikk, for den skal arrangeres akkurat her. Disse murplattformene, det er der deltakerne skal stå. De er nøyaktig målt opp med lik avstand, sånn at det skal være like forhold for alle deltakere. Og det som er likt for alle, er at det eneste de kan fiske nå er kamelåte. Dette er krise. Det er vel halvannen måned til denne fiskekonkurransen skal gå av stabelen. Og med dette utstyret skal de fjerne kamelåten. I don't think so. Jeg tror de har et kjempeproblem. Ja, det er ikke noe tvil om at de har et kjempeproblem. Her står Endre der elven. Elvefiskeren skal stå og kikke utover. Og du skal ha en veldig, veldig lang fiskestang for å nå elven derifra. Altså, det er bare så trist å se. Jeg tror disse bildene får bare tale for seg. Du skriver mer om denne skoleskytingen, så det har vist vært en ny skoleskyting. Kom opp mer på Twitter om det nå. Rart at de ikke kaller det for terror. Altså, er det ikke rart at de ikke kaller skoleskytinger for terror? Nei. Jeg bare tenkte jeg skulle ta panorera helt nedover igjen. For her er det jo ment til å være fiskekonkurranse. Lurer på om ikke den ultimate formen for dyremishandling må være de som fisker og så bare hiver fisken ut igjen etterpå med ingen tanker om at den skal spises. De rett og slett. Kan du tenke deg å få en krok gjennom kjeften og bli trukket opp i himmelen for etterpå å
blir sett på som så uinteressant at de bare kaster deg ned på jorden, så får du døde der. Nei, fisking er enten for mat, ellers er det bare idioti. Spis fisken! Tenk å bygge et kongresssenter som er så stygt at vi ikke har besøkt det på 14 år. Vi planla å se Svanesjøen der, men det er sikkert på grunn av utseendet til bygget at vi glemte det. Gjennom alle tider har arkitekter fått lov til å gå fullstendig amok. Sånn som det var en AKP-ML. Arkitekt så tegnte distriktshøyskolen i Stavanger og fikk det til å se ut som en gammel og sleden og skjeden fabrikkhall. AKP-ML-erne er jo ganske sinnssyke da. Det er jo de som nå har stiftet partiet Rødt, som er årsaken til alle problemene med Listhaug. Det er ikke problemene med Listhaug, men problemene med forfølgelsen av Listhaug. Og så slutter vi av med noe som nesten er litt AKP-ML-aktig også. Fent er Lusitania. Den passer heller ikke inn i Merida. Jeg synes den broen er skikkelig stygge, jeg. Sorry å si det, men jeg synes broen er stygge. Den broen kunne vært fin hvis de bare hadde vedlikeholdt den litt. Skiftet litt lys og malt den litt. Men den er for høy, den passer liksom ikke inn i Merida. Den gjør ikke det. Nå skal vi til slutt se noen bilder som Endre tok tidligere i dag. Fine morgenstemninger ifra Merida. Ha en riktig, riktig god dag alle sammen.
Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. If you don't have any art, you're pretty much lost.